I dag så skal vi spole på ny line på en baitcaster. Så hvis det noe du lurer på rundt det, så bli med, så håper jeg du kan lære noe I dag. Når vi nå skal bytte line på ei multisnelle, så kan det jo komme opp en del spørsmål for dere som kanskje ikke har byttet så mye før. Det kan være, skal jeg ha backingline på? Hva backingline? Hvor mye skal jeg spole på spola? Det bedre at den litt mindre full eller mer overfylt? Hva slags linedimensjoner? Og så videre og så videre. Jeg tenkte jeg skulle ta dere med på en liten runde rundt de spørsmålene her nå, og så se hvordan jeg gjør det. Jeg kommer ikke til å ta dere med på alt av knuter og sånne ting, det kan vi heller ta I senere videoer, men hele prosessen rundt det, og tanken bak rett og slett det med å respole på lina di. Det første vi må begynne med jo selvfølgelig å fjerne den lina jeg har der fra før. Da vil jeg også ta opp et lite tema med en gang, og det hvor mye line vi skal ha på når vi først begynner å spole på den nye scenen. Men hvis dere ser her, så det helt I kanten her, så ser dere at det en, nå den litt I veien, sånn. Da ser dere at det en liten kant der, og det ganske langt fra lina opp til den kanten hvor spola begynner å få en vinkling. Opp til den kanten, det gjerne dit vi vil, men her har jeg dratt av line en del ganger for å få fersk line I bånd, at nå begynner det å bli så lite på den at det problematisk å kaste, det litt større sjanse for å få litt backlash på det, og rett og slett litt dårligere feeling på hele greia. Så nå det på tide å bytte, og det første vi gjør selvfølgelig da å dra ut all den gamle lina, Og det gjør vi nå. Der. Da var gammel line av. Vi hjelpet et lite hjelpemiddel fra Rapala der. Så den borte. Da har jeg fått dratt av den gamle linja jeg hadde på. Og det vi da ser her at jeg har jo backing på fra før. Og dette skal vi prate litt om nå, men jeg gidder ikke å legge på ny backing. Og det som så fint når du har det fra før, for da det veldig lett å bytte hovedline. Og det gjør nok at du kanskje gjør det litt oftere, for det mye mindre jobb. Det som da hovedpoenget med å ha backingline, først og fremst, hva backing? Backing jo, for min del, så bruker jeg rett og slett bare monoline. Som backing, enten 0,20, 0,25, noe rundt der. Litt avhengig av størrelse på snella. Grunnen til at du har det på, det rett og slett for at nummer 1, at det ikke skal slippe på spola. Har du på vanlig multifilament rett på spola, så kan det resultere I at lina spinner rundt spola, og du vil merke at det på en måte slipper, at du får ikke noe tak hvis du først skal drille en fisk eller noe lignende. En annen faktor jo rett og slett det at hvis du har på backing, så trenger du ikke å kjøpe spoler på 300 meter og sånne ting på hovedline for å fylle spola di. Så det veldig kjekt, du må jo veldig ofte opp på rundt en halv spole cirka med backing, og så kan du da fylle på med en 150 meter spole, som vil spare deg penger I det lange løp, og I tillegg så det mye lettere å bytte den hovedlinen oftere. Så det grunnen til at jeg bruker backing, og sikkert litt diskutert hvor tjukk backing man bør ha, og så videre. Men I den type snelle her, så bruker jeg 0,20. Da har jeg juksa litt I rand, og så har jeg knytet en skjøteknute fra backinga til hovedlina. Den knuta jeg bruker, det en dobbelt uniknute, og eneste tips jeg har der å få så liten profil som mulig på knuta. Det vil si at når jeg binder den dobbelt uniknuta, så kjører jeg bare en 2-3 runder på hver uniknute. Det gjør at profilen blir lav, og du vil ikke merke det på snella når du legger på hovedlinen oppå. Så som sagt, jeg har juksa. Her ser dere da starten på min hovedline. Og det som litt viktig her nå, det nå får ikke dere se det sånn direkte, men spola har jo en måte lina kommer av spola på, sånn som her, så vil lina gå av den veien. Jeg prøver så godt som mulig da å sette den mot meg med lina kommende ut fra toppen, sånn at når den går inn på spola, så vil det på en måte være samme rotasjon, I mangel av et bedre ord, som lina da har hatt fra før.
men det har veldig mye å si. Ja, jeg tror egentlig ikke det, men det sånn jeg alltid har gjort det, og det skader ikke å gjøre det på riktig måte for å bare unngå trøbbel. Når det gjort, så holder jeg bare hovedlina foran snella mi. Begynner å sveive, holder veldig godt, god motstand på scenen, og så vil den legge seg veldig, veldig fint på, og bare sveiver til jeg kommer til det punktet på spola som vi snakket om, hvor den kanten begynner å... kanten. Da spoler vi. Til det nå som sitter og tenker at ja, men hvorfor tar jeg den ikke gjennom stangringene, og for da blir det lagt på mye jevnere og så videre. Det klart, lineguiden her skal gjøre den jobben, sånn at min erfaring jeg har gjort det på begge måter flere ganger, det blir ikke noe stor forskjell på det, og derfor så dette her mye enklere og gjør prosessen kortere, raskere. Ja, jeg synes det bare mye enklere, og resultatet for min del blir helt likt, sånn at derfor så gjør jeg ikke det. Så ser vi her, bare til å spole litt, bare for å vise. Legger seg ekstremt pent. Da bare fortsette. I det vi nærmer oss, så sakker jeg litt ned, bare for å undersøke hvor langt unna vi er denne kanten på spola. Litt til igjen. Der begynner jeg å bli veldig fornøyd. Da ser jeg kommet helt opp til kanten, og det der vil gi meg et veldig, veldig godt resultat på både kasting og i forhold til backlash og den biten her. Så der har jeg akkurat til punktet hvor spola knekker over og ikke er rett lenger. Så det er mengden jeg spoler på mine sneller. Yes, det var min prosess i å legge på en ny line på en baitcaster. Veldig artig å høre hvis dere har noen andre metoder å gjøre det på, eller om dette var totalt feil, eller ja, hva enn dere syns om det. Håper dere kunne ta med dere noen tips og triks. Dette er på ingen måte noen fasit, det er litt viktig å si, men det er sånn jeg gjør det. Det er sånn jeg føler det fungerer veldig bra for min del, og forhåpentligvis så kanskje noen av dere lærte noe av det. Håper dere likte videoen, og så ses vi neste gang.